Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Ok. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Hold den opp. Jobba når dere ute så lenge. Er du klar? Oi. Hva det grise her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma? Hva gjør jeg som skjønner? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.